har kommet med den overraskelsen her I dag. Dette jo en bil som ikke ferdig I det hele tatt. Kun noe de viser her for oss. Dette blir jo på en måte mindre bil enn VF8, selv om man faktisk ser helt enormt stor ut. Det jo noe de kaller for crossover eller SUV da. Her finnes det ingen informasjon, men skal vi tro utseende, så skal det forundre meg veldig mye om ikke dette her blir samme 402 hester, 620 newton og ja, rundt 7,5 sekund I akselerasjon og 200 km I timen I toppfart.